skal vi ha Nir-Feldklein. Nir-Feldklein står det også av og til. Han Israels nye ambassadør til Norge, og nå skal vi bli kjent med han etter at Roth har reist tilbake til Israel. Og han tok en besøksrunde til opinionsdannere raskere enn noen politiker kan drømme om her i landet. Alle ambassadører viktige for Israels venner i Norge, og da vet nok Feldklein også godt. Han nummer 3 i utenriksdiplomatiet i Israel. Og det betyr at han kunne velge akkurat hvor han ville reise, og Norge har fått en av de med høyest rang. Og det kan vi trenge i dette landet for å bedre relasjonene til Israel. Alle Israels ambassadører har vært unike og eksepsjonelt dyktige, som vi har fått bli kjent med. Og Feldklein, han kan jeg skrive under på, intet unntak. Ta vel imot Nir-Feldklein. Thank you, Trina. Thank you very much. You're welcome. It's going to translation? I'm going to translate it. Okay, so I'll have to speak slowly. No, it's fine. Try to keep up. Okay. Okay, han spurte om å snakke sakte, så jeg skal prøve å følge med. Thank you. Well, it's really great to be over here. Tusen takk, og det veldig flott å være her. And Trina was right. I really could choose wherever I could go. Og Trina har rett, jeg kunne velge akkurat hvor jeg ville dra. And I'm very happy to be in this very exotic continent. Og jeg veldig begeistret for å være i et veldig eksotisk kontinent. Because most of my career I was really in Asia, and this was my expertise, China and other Asian countries. For i meste av parten av karrieren min så har jeg vært i Asia og Kina og mange andre asiatiske land. But only once I was asking to be in Germany because my father family is from Germany. Men så ble jeg spurt om å reise til Tyskland fordi at familien på farssiden fra Tyskland. And then we came from Germany 3 times to Norway. We've been going all the way through the fjords up to the North Cap, and we fell in love with the country. Og så dro vi 3 ganger til Norge, opp gjennom fjordene og fjellene og helt opp til Nordkapp, og vi bare ble forelsket i landet. We realized that you have a beautiful country. Så må dere innse at dere har et vakkert land, Wonderful people, et flott folk, and not good relations with Israel. men ikke gode relasjoner med Israel. But I must say that before coming over here, I was sure that the relations are much worse. Men jeg må si det at før jeg kom hit, så trodde jeg at relasjonene var mye verre. I was hearing mainly about the problems. Jeg hørte mye om problemene. I was hearing about different organizations, different cities that boycotting Israel. Jeg hørte om de ulike organisasjonene som drev boykott mot Israel. But when coming over here, I understand that we have also a lot of friends. Men så når jeg kom hit, så innså jeg at vi også har mange venner. Yay! Friends in the Stortinget, Venner på Stortinget, friends in MIF, venner i MIF, friends in ICAI, venner i ICAI, and so many other friends. og så mange andre venner. I was in MIF Kristiansand a few months ago. Jeg var i MIF i Kristiansand for noen få måneder siden. And obviously when you're going to an event of MIF, you meet only friends. Så det jo åpenbart, når du drar til MIF, så møter du jo bare venner. But when I was going to the airport and going through the security check, Men når jeg dro til flyplassen og skulle gjennom sikkerhetssjekken, one of the ladies in the security, I was asking me, you are from Israel, right? så spurte en av de i sikkerhetssjekken, sant du fra Israel? And then she said, Israel is in my heart. And she did like this. Og så sa hun, Israel i mitt hjerte, og så gjorde hun sånn. And this wasn't in a MIF event. This was at the airport in Kristiansand. Og det var ikke på denne MIF-handlingen, det var på flyplassen i Kristiansand. So I'm happy about my choice to come to Norway. Så jeg glad for valget mitt om å reise til Norge. And I'm very thankful, and I'm not taking for granted your friendship. Og jeg veldig takknemlig, jeg tar ikke for gitt deres vennskap. Well, this week we were marking the Holocaust Memorial Day. Denne uken så hadde vi Holocaust-minnedagen. In Israel, we don't mark it on the day of the liberation of Auschwitz on 27th of January, like the rest of the world. I Israel så har vi ikke på frigjøringen av Holocaust som 27. januar som resten av verden. But we mark it on the day of the start of the uprising of the ghetto Warsaw. Men vi har det i begynnelsen av ghetto-opprør i Warszawa. Because the idea was that if we have to die, at least we will be fighting for our destiny before we are dying. For ideen var at om vi må dø, så i det minste så slåss vi for vår skjebne mens vi dør.
And next week, we're going to mark 75 years since Israel was regaining its independence. Og neste uke så skal vi feire 75 år siden Israel ble etablert. Not for the establishment of Israel, but for regaining independence in a homeland of 3,800 years old. Ja, altså ikke etableringen av Israel, men for at vi fikk tilbake Israel som en selvstendig nasjon. I'm emphasizing it because some people in some countries would like to promote a false narrative. Jeg sier det fordi at mange ganger så ønsker folk å fremme en falsk narrativ. To say that Israel is a colonial project of the West. Og si at Israel er et sånn koloniprosjekt fra Vesten. To say that Israel was established by Europe in order to ease the conscience about the Holocaust. Og si at Israel ble etablert for å lette på samvittigheten etter holocaust. I'm coming from a town that was established 141 years ago. Jeg kommer fra en by som ble etablert for 141 år siden. 1882, 1882, much before the Holocaust. lenge før holocaust. The city called Rishon LeZion, Og den byen heter Rishon LeZion. first to Zion. Først til Sion. Zionism today in many countries in the world is considered to be colonialism. Og mange plasser mener de at sionisme er kolonialisme. But you know better, Zion is another name for Jerusalem. Men dere vet bedre, Sion er et annet navn på Jerusalem. And this is the city that we are praying. We never pray to go back to Israel. We always pray to go back to Zion, to go back to Jerusalem. Og dette er byen vi ber om å dra tilbake til. Vi ber ikke om å dra tilbake til Israel, men vi ber om å dra tilbake til Jerusalem. Jews were majority in Jerusalem already in 48. Jerusalem was... Jewish people were the majority of the Yeah. population of Det Israel var already in allerede 48. flest jøder i Israel, i Jerusalem i 1948. Not 1948. Ikke 1948. In 1948, we were expelled by the Jordanians that were occupying the city. I 1948 ble vi utvist fra jordanerne som okkuperte byen. Jews were the majority ethnical group in Jerusalem already in 1848. Men jødene var majoriteten i byen allerede i 1848. The city was small, only 17,000 people. Og byen var liten, bare 17 000 mennesker. The whole country of then, what was under Ottoman Empire, was less than 1 million people. Hele byen som var under det ottomanske riket var under 1 million mennesker. Hele landet, ja. Yeah. And then Jews that lived in this country all those years since exile, but in very, very small numbers, start to return to Israel at the end of 19th century. Og så begynte jødene som var i eksil, de begynte å komme tilbake til landet i det 19. århundre. They were drying the swamps. De var... Drying the swamps. De tørka... Swamps. Ja, de tørka opp sumpmarkene. They were planting orchards. Og de planta eplehager. Apfelsine? Ja. With the right, the right word. Probably one of the only words I know in Norwegian. Yeah. For the apfelmost that I'm... Ja, apfel, ja. yeah. That's apple. Yeah, bringing medicine to Israel. Og så kom de medisin til Israel. And then you saw also Arab from neighboring countries pouring into the country because the conditions were better. Og så du også at arabere kom inn i landet fra andre land, fordi de så at forholdene ble bedre. So people might be saying, no, it wasn't because of the Jewish return to Israel, it was because of the British mandate on Israel after the Ottoman Empire. Nei, det var ikke på grunn av det jødiske returnerte til Israel, men det var på grunn av det britiske mandatet under det ottomanske riket. But the British were also controlling Iraq. Men britene kontrollerte også Irak. And the Arab people were preferring to come to Israel and not to go to Iraq. Og det er folk som foretrekker å komme til Israel og ikke dra til Irak. So it doesn't mean that we don't have to solve the conflict. We have to solve the conflict. Det betyr ikke at ikke vi trenger å løse konflikten, vi må løse konflikten. It's important both for us, it's important also for the Palestinians. Det er viktig for oss, og det er viktig for palestinerne. But what is important is not to allow the lie about us not being part of the country, not having rights on the country, to be accepted because this is a lie. Men vi må ikke la løgnene bli akseptert om at vi ikke har rett til å være i landet, at vi har ikke rett til å være en del av landet. It's important to remember that we have history in this country and we are related to this country. Det er viktig å huske at vi har en historie i dette landet, og vi har et forhold til dette landet.
And it's important to object the demonization of Israel. Og det er viktig å gå imot demoniseringen av Israel. Any one of you that will go to the Norwegian Refugee Council website Hvis dere går inne på flyktningkonsulatet sin hjemmeside, will be able to see a page that was published around December. så ser dere en side som ble publisert i desember. And despite of the fact that we said that it's including lies against Israel, is still there. Og selv om vi har sagt at det her er det løgner mot Israel, så er det der fortsatt. During the last winter, there were heavy floods in different parts of Israel, including in Gaza. I fjor vinter så var det store oversvømmelser i Israel, også i Gaza. Norwegian Refugee Council blaming us for opening the dams between us and Gaza in order to flood Gaza. Og det norske flyktningrådet anklaget oss for å åpne disse her flodene for å oversvømme Gaza. You know what is the problem with this? Vet du hva som er problemet med dette? We have no dams. Vi har ingen sånne her demninger, We couldn't open them. så vi hadde ikke noe å åpne. This is a lie that the Palestinians are repeating every few years. Og dette er løgnene som palestinerne gjentar ofte. It's important not to fall to those traps, not to fall to the lies against Israel. Så det er viktig å ikke gå i de fellene, og ikke bite på de løgnene mot Israel. Last påske, For i fjor påske, eller this year or last This year? I år i påsken. Påske, Ramadan, Passover, everything was together. Påske, ramadan og altså både jødisk og norsk påske var samtidig. Every day on the Temple Mount, you had thousands of Muslim worshippers going on the Temple Mount to Al-Aqsa Mosque to pray. Så hver dag så hadde du tusenvis av muslimer som var på Tempelberget for å be. Almost every day, everything was quiet. Og nesten hver dag så var det helt stille. We were foolish enough that when they were trying to provoke us to go into the mosque and to hit what we shouldn't do, to hit the worshipper. It wasn't the worshippers, the rioters in the mosque. Så vi var dumme nok til å gå inn og la oss provosere inn i moskeen. Altogether, probably I would believe that hundreds of thousands, almost 1 million people during the week of Passover, during the Ramadan, Muslims were going to the Temple Mount. Så hundrevis av tusen av muslimer gikk til Tempelberget under Ramadan. We respect the freedom of religion. Vi respekterer religionsfriheten. When the rioters were going into the mosque, Når de opprørerne gikk inn i moskeen, they were planning basically to attack Jews that were either coming on the Temple Mount the next morning, så hadde de planlagt å angripe jøder som kom til Tempelberget neste dag, or to attack those that praying in the Wailing Wall just beneath the Temple Mount with rocks og de hadde next morning. planlagt å angripe jøder som ba ved klagemuren neste morgen, altså kaste stein ned på dem. It was only a couple of hundreds of them. Det var bare et par hundre av dem. Majority of the Muslims were really coming to pray and to practice their religion in a very peaceful way. De fleste muslimene kom bare for å be og praktisere sin religion på en fredelig måte. Yes, we did a mistake. Yes, we took steps against the rioters that shouldn't be taken in the way that they were taken. Ja, vi lot oss provosere, vi gjorde feil som vi ikke skulle gjort mot disse opprørene. But this was a step against rioters that planning to attack other religion, other people that were going to practice different religions, and it wasn't against the freedom of religion of the Muslims on the mountain. Men det var for å stoppe de som planer å angripe de andre religionene, og ikke de som var fredelig. I know that there are growing voices that are very worried about the destiny of Christians in Israel. Jeg vet at det er mange som nå er bekymret for kristen frihet i Israel. I know that some of I cannot use any other word, but hooligans harming the Christians worshippers in Israel. Jeg vet at det er noen sånne hooligans, bøller, som plager kristne i Israel. But this is the difference. Any time that such incidents is being taken, the police in Israel is very serious about it and working very hard to arrest those people and to bring them to justice. Men når dette skjer, så slår politiet veldig hardt ned på dette, og de stopper det og sørger for at rettferdighet skjer.
I promise you that Israel will do everything to protect the Christians' life in Israel. Og jeg lover dere at Israel vil gjøre alt for å beskytte de kristnes frihet og liv i Israel. At the less than 2 minutes that I have, Og de siste 2 minuttene som jeg har, I just want to say something about the relations between Israel and Norway. så vil jeg bare si noe om forholdet mellom Israel og Norge. I know that Norway is doing excellent without Israel, Jeg vet at Norge klarer seg godt uten Israel, but Israel is doing also excellent without Norway. men Israel klarer seg også godt uten Norge. Imagine what could we do if we will do things together. Men tenk hva vi kunne gjøre hvis vi gjorde ting sammen. Both our nations, all of us, have been very privileged to be born in very successful countries. Så vi har vært heldige som har vært født i veldig suksessrike land. We are born in countries that the skies are even not the limit for us. Og vi bor i land der himmelen, ikke engang himmelen er grensen for hva vi kan gjøre. But it's pity that we don't join hands together to take our expertise and to assist people that were not privileged as us. Men det er synd at ikke vi slår oss sammen med vår ekspertise og kan hjelpe de som ikke er så privilegerte som oss. This is why we have decided that this year we're not going to have the National Day reception. We are not going to have the National Day reception. Så vi skal ikke ha en nasjonal mottagelse. Instead, we're going to donate Israeli technology for the blind that will allow them to be able to read real literature, real books, despite of the blindness. Så vi skal donere, i stedet for skal vi bruke pengene til å donere teknologi til de blinde, sånn at de kan lese selv om ikke de ser. I really want to say again, it's a great pleasure for me to be here. Thank you for having me. Jeg vil bare si igjen at det er veldig kjekt å være her. Takk for at jeg får komme. But the biggest hope for the future of the relations between Israel and Norway Men det største håpet for fremtiden, for forholdet mellom Israel og Norge, is really thanks to you and to friends like you. og det er takket være dere og venner som dere. None of us is taking it for granted, Ingen av oss tar det for gitt, and we really appreciate it. og vi setter virkelig pris på det. So thank you all, and thank you for having me. Så tusen takk alle sammen, og takk for at jeg vil komme. Thank you so much, Mr.